Da var konferansen om året. Hva har dette betydd for Sør-Aurdal kommune? Ikke sånn direkte for Sør-Aurdal kommune, men kanskje for meg da, som trenger litt kursing og opplæring i hvordan ting henger sammen, og litt historie og den slags, så tror jeg det er verdifullt at jeg får kursa meg litt for den jobben vi skal gjøre fremover da, i kommunen. Det har vært flere ordførere fra Valdres her, og har du, når det gjelder foredragsholdere og det som blitt servert her, er det noe du vil anbefale enda flere å bli inn på? Jeg likte Victor Nordmann veldig godt da. Han er morsom og han har litt sånn skråblikk på ting. Så synes jeg fagforbundet var bra og lærerikt. Dette med domstol, altså den ville politikken fra regjeringen nå, det er veldig tydelig. Og det er greit å være klar over det. Altså kan være enig eller uenig, og så får vi nå forholde oss til det da. Beste slidere, hva har de lært i dag? Ja, jeg har fått mye informasjon om kommune- og regionreformen, som jeg er litt bekymret for demokratiet, når jeg ser noe til kommisjonen og mandatet blir sett ned. Ellers så er det jo litt positivt i forhold til det med breiband, for der driver det og jobber mye i Valdres, så det er mye å se fremover med. Jordskifterett, Fagernes, det var, fikk vi litt hint om her, at her skjer det ting. Ja, der er vi veldig bekymret at vår tingrett skal forsvinne til Viken, faktisk. Så det blir jo da et tingrett i et fylke, og politidistrikt i et annet fylke. Så, og vi mistet fagkompetansearbeidsplasser, som ikke vil da, vi kjønnsky. Oppsummert, skala 1-10, lokalsamfunnskonferansen 2020. Nei, skal vi gi den 7, eller? Kan ikke gi den toppscore, for det henger veldig høyt. Ja. Så, men det var lærerikt, det var verdt å være her, synes jeg. Det var det. Ja. Absolutt. Det, jeg er enig med deg, Marit. Ja. Klokkertar 7 til lokalsamfunnskonkurransen 2020 fra Valdres. Ja.